Den kinesiske troppen den fikk 10 blank i komposisjon, og for utførelsen fikk de 9,90 selvfølgelig. Det betyr sammenlagt 38,850, og det betyr også at de har gått forbi Ungarn og leder altså foran Ungarn. Det er bare to vi har sett. Her kommer den tredje troppen, og det er fra Korea. Koreanerne ligger for øvrig på en tredjeplass i denne disiplinen, fordi kineserne hadde jo en klikk som vi fortalte om. Jeg skal bare da si at koreanske troppen lå på tredje plass foran dette, med en poengsum på 19,400 de tar med seg. De lå altså klart foran kineserne som klikket da. Men nå spørs vel om ikke Kina også tar igjen Korea efter alle de klikkene som denne troppen hadde bedre. Jo, det gjør de helt sikkert, for nå var Korea helt ute av programmet sitt, dessverre. De er jo kjent for å ha en fantastisk teknikk med håndredskapene, og denne gangen prøver de å vise at de også behersker de rolige, elegante bevegelsene. Men dessverre så har de ikke vist den sikkerheten som de har hatt tidligere. Det var synd for Korea det, men vi skal komme tilbake med karakterene om et lite øyeblikk.